Ja, da har vi også en liten tur med kanskje en av Norges aller mest populære elbiler. Ja, Hyundai Kona Electric. Den her har jo en enorm lang rekkevidde på nesten 50 mil. Det er jo en crossover, egentlig. Som en sånn liten en slags blanding mellom en Golf og en SUV. Bilen er jo kjempefresh utseende på da. Synes jeg. Det er ikke så rart at dette er en populær bil, egentlig bare på grunn av utseende. Interiøret også er veldig pent, så vi skal få se. Men vi kan se på bagasjerommet på den, om det er noe særlig å se. Bagasjerommet her er jo... Nei, det er greit nok. Jeg tror hvis du tør å ta hattehylla, så får du sikkert med barnevogner også. Men det er ikke noe familiebil. Det vil jeg ikke påstå. Baksete i Kona da. Skal vi se. Det er sånn keyless. Her bak er det helt ok plass. Nå sitter jeg bak meg selv, som er 1,87 høy. Da sitter jeg med knærne frem i setet. Kanskje litt knapp beinplass. Komfortable setet. Litt sånn liggende sittestilling. Isofix til to setet. Barnestoler selvfølgelig. Ja. Og så har koppholder i midtarmleder. Kjekt! Åha! Nei da, greit til baksetet. Men kunne kanskje hatt litt mer plass. Vi kan se på litt foran da. Her er to romslige koppholdere, en til hver foran. Girkassa, den er kanskje det enkleste du får tak i. Der er det en P for park, og en N for neutral, og en R for reverse, og en D for drive. Og mer trenger ikke du. Det er fryktelig lett å bruke vennlig. Denne bilen her har jo 204 hester. Elektriske hester, så han skyter jo fart som bare det. Kjempesprek bil. Multifunksjonsrattet. Der har vi en del knapper faktisk. På ene siden så styrer du litt sånn musikk og Apple CarPlay og telefon i og sånne ting. Så på andre siden der har du kryskontroll og justerer litt hvordan den adaptive kryskontrollen skal være da. For øvrig en veldig god kryssekontroll på denne bilen her, som følger trafikken veldig fint. Ja. Vi kan se litt mer i midtkonsolen her da. Her er masse knapper også. Har du rattvarme, kan du velge kjøremodus, skru av på parkeringssensoren, og sånn autohold for bakkestart. Og så kan du se på setevarmeren, så er det også kjøling i setet. Så når du trykker der, så får du tre nivåer av kjøling, samtidig som du kan ha tre nivåer av varme. Det er deilig på en varm sommerdag, hvis vi har det her på sommeret. Infotainmenten, den er knallbra, synes jeg. Se om vi får liv i den da. Vi må kanskje starte bilen. Så ser vi om vi får liv i den her. Touchskjermen er god respons på. Og du har alt du trenger av sånne apper og sånne ting. Her nede kan du koble til telefonen din. Du kan også lade den på sånn ladeflate. Ja, bekreftet her da. Ja, her er det selvfølgelig DAB radio, og så kan du koble til ja, egentlig alt mulig. Du har alt. Retten og sletten. Veldig kjapp. Hør da. Kjapp og god respons på skjermen. Neida, så Hyundai Kona. To års ventetid her i Norge. Du kan jo få kjøpt den for Finn da. Det er noen luringer som har kjøpt seg bilen og legger den ut 50 000 over nybilpris da. Så hvis du ikke har lyst til å vente, så kan du koste på deg en Hyundai Kona på bruktmarkedet allerede i dag. Da har han i hvert fall klart prøvekjøringen på Rico bil.
Og du kommer nok til å like det du prøver. Så får du vurdere om 2 års ventetid er verdt å vente på. Med såpass lang rekkevidde som 50 mil, så kan det godt hende at det faktisk er det.